her er 5 ting vi liker og 5 ting vi ikke er så glad i med Mercedes EQE. Automatisk seteposisjoneringsprogram. Den stiller inn setet automatisk etter din høyde. Stemmestyring i Mercedes er helt fantastisk og fungerer utmerket på norsk. Firehjulsstyring gjør bilen utrolig smidig og lettkjørt i trafikken, og i fart så gjør den Mercedes EQE veldig stabil. Ekstra stjerner får mulighet til å forvarme batteriet manuelt før lading. Bagasjerommet er ikke særlig praktisk. Plass til kun 430 liter bagasje. Solskjermen har tidens mest irriterende berøringsfunksjon, der du må dra fingeren over og holde den, og så slipper du om du skal stoppe den. Nei, da går den inn igjen. Vi synes at døråpningen til EQS-en var trang. EQE er dessverre enda trangere. Koppholdere virker ganske smarte i utgangspunktet. Sett koppen din ned, trykk, så låser den seg på plass. Men da får du ikke tak i telefonen din. 170 kW lading i en bil som koster over 700 000, synes vi er litt skuffende.